Ja, hører du meg? Bra. Kjære statsråd, inviterte gjester, kollegaer, venner av havet som også følger oss på stream i dag. Hjertelig velkommen til årets havtale. Det er en stor glede at så mange av dere har møtt frem her til dette viktige arrangementet. Jeg er altså Nils Gunnar Kvamstø og er havforskningsdirektør. Og stundet så heldte jeg denne talen selv, men ofte så synes jeg det er like viktig å gi denne talerstolen til andre som kan gi perspektiv på havforvaltning og havpolitikk fra en annen stad enn Havforskningsinstituttet. For eksempel så holdt statsminister Jonas Gahr Støre talen i 2022. Og til tross for at det ikke er så lenge siden, så har det skjedd mye i omverdenen som har hatt stor betydning for hvordan vi må tenke rundt Norge sin bruk av havet. Så derfor så er vi ekstra glad for i år at vi har fått fiskeri- og havministeren til å holde denne talen og ta turen til Bergen. Her på Vestlandet så kan vi ikke velge vær, men vi 10. juni, da hadde vi i hvert fall et håp om at det kanskje kunne være 20 grader her og litt sol, men det skjedde ikke. Så, men omgivelsene her, de er ikke tilfeldig valgt, fordi at her er jo en historisk byfjord, og vi har en travelfjord, ja, med alt det som det innebærer, og tett på livet for øvrig her i Bergen, og sånn er det jo litt for oss på HI også, tungt og tradisjonsrikt, men tett på det som skjer her og nå, og ikke minst hva vi trenger fremover. Så igjen så er det en stor ære for meg å gi scenen til fiskeri- og havminister Marianne Sivertsen Næss. Vær så god, scenen din. Tusen takk. Og der jeg kommer ifra så bruker vi å si at det finnes ikke dårlig vær, bare dårlige klær. Så jeg føler meg veldig hjemme her med en liten friske blest fra havet. Kjære venner av havet, takk til Havforskningsinstituttet for invitasjonen til å holde havtalen 2024. Og selv om enhver statsråd kan føle at ansvarsområdet deres er stort, vil jeg likevel si at det er noe spesielt med å ha ansvar for havet. Ikke bare fordi det unektelig er stort og uendelig komplekst, ikke bare fordi Norge i så stor grad er tuftet på havets ressurser, men mangfoldige aktiviteter i et samspill som også er komplekst. Men fordi det å ha ansvar for havet handler så mye om å ha ansvar for mulighetene våre i fremtiden. Havet er nemlig nøkkelen til den. Det vet vi. Så det er med ydmykhet at jeg har gått løs på denne jobben. Og det er med ydmykhet at jeg taler til dere her i dag. For havtalen er jo også stor. En blåhval blant taler har jeg latt meg fortelle. Men jeg synes først og fremst havtalen gir meg en fin mulighet til å inngå en avtale. Jeg skal gjøre alt jeg kan for å være en fiskeri- og havminister som ser helheten. Og som ser at alt det vi driver med på havet, det forutsetter en helt utvetydig bevissthet om havet selv. Jeg kan ikke være fiskeriminister uten å være havminister, for å si det sånn. Ansvaret for fiskeri, havbruk, skipsfart og andre aktiviteter på havet burde alltid være forankret i en forpliktelse til havet selv. Og det er summen av alt vi bruker havet til, som må regnes opp mot havets helse og balanse. For der hver enkelt aktivitet, isolert sett kanskje ikke noe trussel, så er det mye som tyder på at summen av alt vi bruker havet til, summen av alt det vi forventer av havet, er i ferd med å bli for stor. Det vi ser i Oslofjorden, som i dag er et økosystem i store vansker grunnet klimaendringer, kloakk,
avrenning fra landbruk, utslipp fra industri, fiske og intens bruk til fritid og rekreasjon bør tas på største alvor. For det kan være et forvarsel for kysten vår. Fjordene, helt opp til Arktis og nord, kan lide samme skjebne i større eller mindre grad. Kjære alle sammen, når jeg ser utover havet hjemme i Hammerfest, kan det være vanskelig å tro at noe så mektig kan trues av oss. Ja, at vi skal ha noen påvirkning i det hele tatt. Vår aktivitet er jo knapt synlig på den enorme havflata. Men havnæringen er veldig synlig på land derimot. Jeg har vokst opp med det synet. Med lyden av folk og virksomheter som lever av havet. Med lukta av fisk, eller lukta av penger, som vi bruker å si. Hele samfunnet jeg kommer fra er bygget på ressursene i havet. Og sånn er det langs store deler av kysten våres. Skal kysten være befolket og levende, må vi bruke havet. Skal fisk og sjømat for Norge fortsette å være en av våre viktigste merkevarer og eksportartikler, skal vi utvikle denne næringen på den måten som fremtiden trenger. Skal vi løfte sjømaten til nye høyder, både hjemme og ute, da må havet selv være levende. Så enkelt er det. Og det er ikke så lett å se fra stuevinduet. Som statsråd for havet må jeg kjenne havet og være ærlig på hvor alvorlig utviklingen er. Klimaendringer og hetebølger påvirker havet. Noe som gjør at det er mindre i stand til å tåle de andre påvirkningene vi står overfor. Havet blir mer og mer sårbart etter hvert som summen av påvirkninger øker, og vi ser ringvirkninger. Evnen til å regulere og utjevne mye av den ubalansen vi skaper på jorda er svekka, og det kan ha konsekvenser vi ikke overskuer. Det hadde vært fint om havet kunne ha stilnet politisk uro. Sånn burde det vært, for havet er vårt felles ansvar og vår felles mulighet til en mer bærekraftig fremtid. Dessverre er det i dag motsatt. For havet påvirkes negativt av den geopolitiske situasjonen. Overalt i verden tilpasses nå handels-, nærings- og forskningsstrategier til den nye utenrikspolitiske situasjonen. Målet er ofte å gjøre seg mindre avhengig av sentrale produkter fra andre land, beskytte egen industri og bidra til grønn omstilling. Eksempler her er USA med Inflation Reduction Act, EUs arbeid med den strategiske autonomien, CHIPS Act i EU og USA, tiltak for kritiske mineraler, våpenproduksjon og energisikkerhet. Norge søker nærmere partnerskap med allierte land for sammen å styrke sikkerheten i kritiske verdikjeder. Og vi gir viktige bidrag. Her hjemme har geopolitikken påvirket strategier for petroleumsutvinning, havvind, batterisatsing, våpenproduksjon, mineralutvinning på havbunnen, sikkerhet for sjøtransport og installasjoner. Alt dette påvirker havet, både i naturen i havet og havnæringen. Og som den med øverste ansvar skal jeg være tydelig på at jeg ser dette. Vi kan ikke late som om uroen i verden ikke er dårlig nytt for havet. For der vern av havet krever helhetlig tilnærming og samarbeid, kan tendensene til isolasjonisme og proteksjonisme virke i motsatt retning. Samarbeid om bærekraftig forvaltning er viktig. Det må vi fortsette med, fordi havet
fortjener det. Samtidig har den geopolitiske situasjonen akselert behovet for nye og grønnere løsninger på mange felt. Det oppsiden. Flere vil drive næring på havet, og flere vil nyttiggjøre seg kysten våres. Det betyr at det kreves mer kunnskap for å sikre forsvarlig forvaltning. Havforskning dyrt. Det vet jeg som har over 2,5 milliarder årlig over eget budsjett til formålet. Og dessverre det mye annet som også dyrt. Selv om perspektivmeldingen utsatt til høsten, så vet vi at vi vil bruke en større andel av ressursene våre på helse og omsorg fremover. I tillegg så vil en betydelig opprustning av forsvaret kreve sitt. Dette skjer i en situasjon hvor utnyttelsen i økonomien stor. Det vil med andre ord bli kamp om både penger, hender og hoder i mange sektorer fremover. Og selv om en stadig større andel av finansieringen av havforskningen kommer fra EUs forskningsprogrammer, og jeg vil berømme norske marine miljøer for å være flink til å hente hjem prosjekter derifra, gjør vi klokt i å bruke ressursene så effektivt som mulig. Vi må bruke ny teknologi, digitalisere, utnytte mulighetene i kunstig intelligens og satellittdata. Vi må satse mer på modellering, men kombinere og kvalitetssikre det med fysisk datainnhenting. Vi må rett og slett bli enda flinkere til å skaffe kunnskapen vi trenger, mer effektive og mer målrettet, og for å bli det må vi utnytte potensialet i teknologien. Dette noe jeg vet dere jobber aktivt med ved Havforskningsinstituttet, og det strålende. For det handler jo om å sette kompetansen deres i høygir. Vi må i tillegg utnytte det potensialet som ligger i å samarbeide bedre på tvers mellom institusjoner og etater, mellom ulike myndigheter og næringsliv. Vi må bli enda flinkere til å dele data, og vi må vurdere om ansvaret mellom aktørene i dag godt nok koordinert. Barents Watch, forankret i Kystverket, ble opprettet av den rødgrønne regjeringen i 2012. Og godt var det. Barents Watch et godt eksempel på tverretatlig samarbeid om digitalisering, deling av data, sammenstilling av kart over havområdene og samhandling i sanntid. Forvaltning og næringsaktører i havet får tilgang til nyttige tjenester på en svært kostnadseffektiv måte, og brukerne fornøyd. Et spørsmål vi bør stille oss om det behov for å utvikle lignende kostnadseffektive verktøy på andre områder. Og ikke minst må vi se på om vi kan lage en enda bedre insentivstruktur for å sikre automatisk tilgang til data og kunnskap gjennom smart regulering av næringene. Det kan også bidra til å effektivisere kontroll og oppfølging av næringene. Og jeg vet at dere i Fiskeridirektoratet arbeider med dette. Data og kunnskap må deles for å sikre både effektivitet og tillit og legitimitet til næringsvirksomheten. Som fiskeri- og havminister har jeg klare forventninger både til at offentlige myndigheter, forskningsapparatet og næringslivet løsningsorienterte og samarbeide. Klimapartnerskapet vi jobber med å få på plass med maritim næring et godt eksempel på hvordan vi bør gå fram. Det handler om at vi står sammen om målene våre og har en felles forståelse for utfordringene fremover. Mer og tettere samarbeid mellom alle aktører må til for å sikre at bruken av kysten og havområdene våre skjer på en måte som sikrer bosetting, arbeidsplasser, godt naturmangfold, god dyrevelferd og et hav med rike marine ressurser. Men jeg vet at dette ikke enkelt. Bare i kystzonen
har ulike myndigheter ansvar for ulike deler av forvaltningen. Arealene er knapp, og næringen påvirker hverandre og naturen i stor grad. Her er det ingen fasit om hva som er de beste løsningen, og jeg tar gjerne innspill fra dere om hvordan vi kan bli bedre. Kjære alle sammen, vi jobber kontinuerlig med å sikre fortsatt bærekraftig forvaltning, og det skjer mye. Den oppdaterte forvaltningsplanen for havområdene ble lagt frem 5. april i år. Og arbeidet med næringsplanen for norske havområder er i sluttfasen. Den består av et sett med overordnede prinsipper for arealbruk til havs, som skal bidra til sameksistens og forutsigbarhet. God sameksistens mellom våre aktiviteter til havs og med havet selv er helt sentralt, ikke bare for at gamle og nye næringer kan skape verdier side om side og kunne dra nytte av hverandre, men også for å sikre best mulig samspill med havet selv ved å sørge for tilpasningsdyktighet. Det er også to store meldinger på trappene. Havbruksmeldingen og dyrevelferdsmeldingen. Her staker vi ut kursen for hvordan morgendagens havbruk skal se ut, med enda større søkelys på fiskehelse og dyrevelferd, biosikkerhet og bedre beskyttelse av økosystemene. Mange av utfordringene kan løses med ny og bedre teknologi. Men samtidig må vi være bevisst på at det er reguleringen vår som må ivareta den helheten jeg snakker om. Det er forvaltningen, ikke av hver enkelt ressurs eller område, men av havet som sådan, som må være ledestjerna. Det er det her som er poenget med havpanelet, som ledes av Norges statsminister og presidenten i Palau. Her har 18 kyststater forpliktet seg til å sikre bærekraftig havforvaltning av 100% av sine havområder. Og jeg for min del vil gjenta at jeg ikke kan være fiskeri- og sjømatminister uten også å være havminister. Med mer aktivitet på havet kommer behovet for enda mer kunnskap, enda mer målrettet forskning, enda bedre koordinering. Å forvalte havet er et stort ansvar. Jeg er glad jeg har gode fagmiljøer å støtte meg på. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk for en tydelig og veldig inspirerende tale. Jeg får nesten lyst til å springe opp på kontoret med en gang. Det var veldig klare retningslinjer og god marsjordre du gav oss der. Men dette her, vi på Havforskningsinstituttet, vi har jo også sett at vi må sette sammen spisskompetansene våre til å få en litt større systemforståelse av havet i de bestillingene som vi har fått over tid. Det har liksom krevd at vi må ha mer bredere og bredere tilnærming til dette. Og det var du jo inne på og forklarte veldig godt. Men hvordan ser du dette med helhet og samarbeid? Er dette noe også som har en utvikling i næringene? Ser næringene dette her også, eller er det vanskelig for deg å forklare de dette? Jeg tror vi alle sammen er veldig opptatt av også næringen å få til god sameksistens. Det er i alle fall den tilbakemeldingen jeg får. Og så tror jeg også at de næringsplanene for havområdene som vi er i sluttfasen på nå, vil være med å bidra også å lage noen klare kjøreregler og overordnede prinsipper. Så jeg også tror at det kan være et godt utgangspunkt i det videre i hvert fall. Tusen takk. Vi kunne fortsatt lenge her, men jeg tror både vær og alt tilsier at vi må gå litt videre i programmet. Men igjen, tusen takk til fiskeri- og havminister Marianne Sivertsen Næss. Du skal jo være med oss videre, men jeg tror at nå vil jeg takke dere andre. Ønsker dere vel hjem. Og så har vi noen inviterte gjester.
blir en liten pause, men dere tar vi med oss inn, så vi kan nerde litt med havet, om havet etterpå. Og så tenker jeg at da begynner denne dagen for oss å dra seg mot slutten. Men i alle fall, tusen takk for frammøtet. Takk for denne seansen. Og så fortsetter vi andre litt grann etterpå.